Ja, skulle vi be. Heilige Fader, vi venter oss til tøyen, vi kommer til søgnes løt med det, og be til om Herre, at du rykelig vil sikne hese sannløyker som du har til åkne træt i morgen. Vi Herrens Jesu navn. Amen. Jeg tok nekra bøker vi, onker nevnte om mulighetene utvisa bøker. Jeg vil nevne en bøk på en av veien, som til vi var kjenne, som jeg vil anbefale, og til bøkken som Osvald Kjærbo, skuggamenter hens kommande. Og dette faktisk om det samme evne som jeg har tås om, kanskje særlig om tabernaklet. Bøker som har vært mer til større hjelp en norsk som kallas for Israels tabernakel av Bjerskreim. Jeg råkte vi at hendan bøkken fast av norskon, ur omkring norskon forleie, til dømes evangelistens forlag, eller omkring forleie her. Og dette en bøk som papen min begynte jeg at tøya. Han kom ikke for lengt, og jeg har rønt at helde fram, men jeg er vanlig at hun kan komme før skal være for tabernaklet. Så det en bok her i enskon, The Tabernacle Shadows of the Messiah. Det faktisk at vi kan få finne forleie, den her. Og dette en bok som vi kjøpte i Israel seneste sommer. Celebrate the Feasts of the Lord. Det en frelsens her med oss som skriver. Og det er liten bøklinker som omsetter til norsk, øysene for et kjøp som kalles for tabernaklet, Guds bolig. Og enskon øydran House of God. Nu har vi tås om offringarna, og en av den beste bøkken som jeg har lyst om offringarna hentan som av norsk. Til nekvar enskar løsene jeg får, men hun øyder betraktning over offrene av Adolf Bjerskreim, og til han samme som skriver hese bøkken om tabernaklet. Bjerskreim var en framurskerande norsker høvunder. Og vi har omkra bøker, papen vil omsette Hebreerbrev etter Bjerskreim. Annars hever Osvald Øysen en bøk som han kallar for Kristus i Hebreerbrev. Hebreerbrev faktisk en utlegging av tabernaklen og til jødisk Guds tjenestene. Og hendan bøkken tøyt til først. Åtne Johansen og Øndarfyr i tøytene, og til bare etter å få henne kjønne ut. Så jeg håper han kommer, ikke for lunsj. Så igjen det evne som vi kommer til nå. Ja, la meg årene komme til det. Nevna en bøk som enskon øyder From Egypt to Canaan, og til hian faktisk jeg finner det her korset som til jeg finner. Det ser einfalt gav bøk, og hun finnes øysen av norskon. Hun kallas fra Egypt til Canaan, av John Ritchie. Så en bøk her som, ja, og det har vi evne nå å gjøre, og det høgtøyer herrens, som jeg skal komme å ta oss om. The Feasts of Israel av Tatford, ser jeg gå. Og så fra Radio Bible Class, jeg vet som du kjenner Radio Bible Class, tar gjør ut sånne små bøklingar. Og jeg finner om vet det noe godt fra Taimon. The Holidays of God. Spring Feasts og The Holidays of God Fall Feasts. Altså vår og hesthøgtøyner. Og så gjerne en som der kallar for Calendar of Redemption. Det er det som vi får under nå.
og jeg får i omkring at jeg kan bøyde det ut olmenatje frelsen her. Det er spedlet at vi har så ringet høy, men det gjør ikke vi, så vi regner at gjøre så kjøtt er så mulig. Og i 3. Mosebok, kapittel 23. 3. Mosebok, kapittel 23. Her leser vi om høgtøyene, høgtøyre Herrens. Første vers, framvis, taler Herren ved Moses og sier, taler vi Israels menn, og sier vi tar, hesar høgtøyre Herrens, som tid skulle lysa som heilige samkommer, høgtøyre munar hesar. 6 dager og så framvis, så kommer man til høgtøyene som vi grøtt fra, og særlig i hesson kapitlen, og til kunne lese hentan kapitlen for dere selv. Men let meg nevne at høgtøyre Herrens hava en andalian og en profetisk antydning til okkara og i det. Der vi noen Guds kalender, eller almanatje, for framtøy heimsens, som avmynda evangeliet, eller gledebådskapen, og frels og atlan Guds fra byrjan til enda, for alle mannaktene. Vi kjenner til sabbaten, han reisende nevnter her, og og sabbaten og sabbatsåret. Der skulle du arbeide 6 år, og så skulle du kjenne hvert år, skulle du gjøre en kvila, da skulle du ikke dorska gjørene. Molden skulle du kvila, og det blir av atter. Og vi har jo 6 dager i vikene, og 6 dager arbeider vi, og god har lagt det som en naturlov i okken mennesker, at vi må kvila, ha en kvile. Det ikke noe tvang, det ikke noe lov som sier vi skulle halda leier det, som adventistene halda, eller vi skulle halda sånne det som vi vanlige halda som kvile det. Men en kvile det kan vi så velge. Og så igjen var det fagneier-året, det var holdt 30 hvert år. Så skulle du der kvila til holdt 30 år. Og rynda alla skuld atter. Og det taler om himmelen, og det vi jo kvilna. Hatta det som jeg vil si, åren vi byrja og på sjálvar høgtøynar. Jeg kallar det for almanatje frelsenar, og jeg sier her, Nutja testamentet finst i Gamla testamentet, og i Kamun skuggon, og Gamla testamentet sast og i Nutja testamentet, og i Klaron gluggon. Onker har sagt at Gamla testamentet en veldig myndabok, et album, kunne vi sige, vi myndun som løysa sannleikanar og i Nutja testamentet. Så det en bøylata bok, Gamla testament. Og her har vi den fantastiske mynter av frels og atlan Guds fra byrjan til enda. Høgtøyer Herrens, ter av Herren 4 skip av høgtøyer, 3 Mosebok, kapittel 23, og profetiska oppfylling tørra. Fyrst postjer, og ter løser vi om i Mosebok, kapittel 12, ta i lampe var offra, og så bo Herrens om at mann etter mann, jeg har ikke tog til å lese til uttalte kapittel som vi har sagt om bøyene som Herren gav, at han skulle halda postjer Herrens, mann etter mann. Og ta i så bøttene og spør jeg, hva det for høyt, hva gjør det her, så skulle fortelle bøttene,
om det størverk som hendte ta og tid var fri ut fra Egyptalandet under lamsens blå og jøgn og reie hav og det det som påskjønner taler om. De avsurga av breiene var tenkt der på i påskjønner skulle haldas bort at han nå og påskjønner taler om deia herrans breibrautingen avmynda og til nastu høgtøyne inn i avsurga av breiene. Da vi skulle halda høgtøy for herran vi avsurga av breie og vi skulle rensa alt surtøy ut som det stender i 4 Korintbrev, i alltid det 4 kapittel. Så gjerne kommer vi til frumgraurar høgtøyna. Og frumgrauren, der tar i ækeren som var planta av det veltor, stod i besta blåma, så skulle presteren fære ut og skjera 2 bunter, eller var det 8 bunter, men ikke akkurat nå, og teka deg for inn i halvdømen vi har sånn bunten og svartja deg for årsjøen herrens. Og frumgrauren taler om opprøstene, om Herren Jesus. Påskjønner taler om deg hans herre, de avsurga av breiene taler om høgtøyene, som vi halda til minne om deg hans herre, og selvant i opprøstene hans herre. Frumgrauren talar om Kristus som frumgraur okkara. Og i 4 Korintbrev 15, opprøstene kapitlen i Nya Testamentet, 4 Korintbrev 15, her leser vi nettopp på eisene. Kristus frumgrauren, han var den første som røys opp, og vi som kom 18 år, og i okkara døld, vi skulle eisene røys opp, sammen vi honom. Så detta talar om Herren Jesus og frumgrauren. Så kommer vi til kvidesundene. Ta skulle presteren ta i ækeren var skåren. Hitt var bare en forsmakker, frumgrauren. Nå, kvidesundene høgtøyene ækeren skåren, og nå skulle presteren teka 2 brei og beka deg av mjølen som de finner ur ækeren. Og den prosessen hvordan det er fram at først var ækeren skåren, så igjen var det trekst og dumpan skilt fra selv om tjattnanen, og så igjen var tjattnen vi mortare med alle sunter, eller såleis at det ble til mjøl. Alt dette taler om løyingar Kristus alt som han får i jøkken for at være livsens brei for okken. Såleis som brei som en vanlig mynd av tog som oppehelder løyv i okkara som mennesker. Herre Jesus var brei livsens, ikke bare til at han var knuster for okken, men som vi nevnte i samband med mætoffre, at han får inn i ånden og ble her bækhaver kunne vi sige til et brei som vi kunne äta og få løyve av. Og legg mest til at det var 2 brei. Det taler om Israels folk og samkommet Guds. Nå, påskjønner, det å ta i aprilmåned, eller mars-april, i okkara rokkene kalendere, og det var Nisan måned, den 14. da påskalampen var dripet, og det fra tog at Jesus døye og røys opp at du 3 dagen skulle genga 50 dager, 6 viker, 24 dager, og så tann 50 dagen, ta skulle de halda kvidesund. Og hva hendte av kvidesund? Tann 50 dagen kom høyla i anden til gjerrar. Og året pinse, eller enskon
hebraisk Pascal, Pentekost, Pinse, det merker holdt trus. Det var nøyaktige holdt trus der fra opprøsningene inntil hele anden kom. Så vi så ikke minstri her og i Gamla testamentet av Herren Jesus og i Nya testamentet. Men ta i han så var isen opp fra ham og deg og hele anden var given for natt til himmels. Så sendte han læresvennerne ut og i middelen til høgtøyner som søvelige våre, kunne vi si at han fyrre parten av åren vare. Postjer, frungrauren, kvitusonnan. Nu kommer en pausa i middelen, og til en mynd av nutøyen som vi lever i, og i middelen til den andalige tøytningen av kvitusonnene, og til neste høgtøyene som skulle haldas om heste. Og det var først lurar høgtøyen, så gjerne bautar høgtøyen, og så leivsala høgtøyen. Jeg har ikke tog affæren inn i detaljer her, men lurar høgtøyen talar om at det kommer herrens. Ta og Moses kattleie Israels folk saman, ta blåste der og en lover, og kattleie det saman samkomna, og han heier bo av djeva dem. Såleis fyrir det eisne av vera, fyrir samkomna, vi leser om loveren, ta i Herre Jesus kommer atter vi iver angels rødd, og lover gods, og ta i deg skulle røyse opp, og vi skulle møte Herren Jesus i luften. Hetta talar om bortrykkingene, og hetta talar eisne om at God, han kallar Israels folk, som spjatt om öllum heimen, saman atter og i tog lova i landen, som han, som vi løser fyrr i morgen, lova i Abraham, i Isak og Jakob. Hetta landet skulle være tørra evige ågen. Og alt dette her hever vi mye ester, og atter kommer Herrens agera, som vi heller ikke skal nema vi nu. Men lurar høgtøyen talar om atter kommer Herrens, begge først etter samkommende, og så gjerne etter sauna Israel, og grunda sitt jødiska rujtje her, hver Kristus kommer ned av oljefjallet, og han skal grunda sitt rujtje her av jøren, og gjøre enda av ødlom fortjent og sånn. Det var 2 brei av kvitusson som ble svadja for Asjan Herrens, 8 for Israel, 8 for samkommet gods. Så da ser det eisende 2 lurar, 8 for samkommet gods, og 8 for Israel. Så gjerne, ta nast sørste høgtøyen bautar høgtøyen. Og bautar høgtøyen hever i verleikanen vi endurrøysing Israels agera. Israels folk har vent herrene bætje, tar krossfest og Kristus, og jødene som tjau var sett til viks. Men profetene i Gamla testamentet taler om en durdartøy som skal komme for Israel. Herren skal endurrøysa Israel. Og Israels folk fullt av vantryk, varda ta i Herren vær, og ta i apostlene løt, og ta vil ikke teka vi evangelien. Og tog det at det farnder i jøkken disse øyelige løyingene i jøkken øldene. Men det kommer øyne for en øyelig trong, som Herren øyne taler om, som aldri har fyrr, og aldri skal komme atter. Hver jødene så å si er krøster oppe i en krog av Herren, hver tar nøyast å bodja seg og fære av knøyene for gode, og jotta sånne synd, at har vreka av Herren og krossfest av ham. Og ta skal Israel, som Zakarias 12 og 14 taler om, skulle der fagna tara Messias, tara konge, og ta for Herren at signa det røykelige. Og han kommer ned av oljefjallet, og han skal grunta sitt røyke. Det er hans store bautardauren, eller bautar høgtøyen er mynd av, som hentan bautar høgtøyen taler om. Den søgnaste høgtøyen er leivsela høgtøyen. Og hon
talar om 1000 åra rujtje. For så vidt talar hun faktisk øysene for okkon om himmelen. Tog Ussasmenn bo jo i kjöldun, og i leivssølen. Tar fære ut og tog blø av trøvun som der bygd og hesar leivshælene vi her som der hildt til. Tog tar våre pøylagrøymer, tar våre ikke fastbyggvande, tar våre fer. Og så bygde der hesar her leivshælene, tog der nyratter, fer av vujar i jøkken og i mørsene. Såleis det at vi jo fremmand og utlendingar av samme hatt som Ussas, men var ferande og utlendingar i øyemørsene. Og vi leser atter og atter om at livet i øtta utlegdar tog tikkara. Vi i utlegd. Heimren ikke okkara heim. Egyptaland var ikke heim til Ussas mån. Borgaraskaper okkara i himmelen. Han ikke gjøren, men vi at sjølvande livet som samler borgare her, og vi representerer okkara sanna fedraland eller heimland, himmelen som vi har borgarrett til. Og leivselle høgtøyen var en anmenning da jeg var kommet inn i landet. Og mann etter mann, lykka til det halda der leivselle høgtøyene. Og en avvisa tøy og æren ta og tar minnast til det som der fører jøknen og i mørsene, borskar urter som der ute og så framveis. Det taler om 1000 åra rujtje, ta i Herren skal oppfylla lyftene som han gav Abraham i Isak og Jakob, om til lov i landet som sånn ekstruer om og i miastri i det. Og så det Elior, og det taler mest av öllum om okkara heimland som vidferast i jøknen, ta i okkara pøylagrunns fer som fremmande utlendingar enda, og vid til sørst koma heim til Herren og være hånd og løy. Så må Herren sikna hessa bøybtøymer fyrir dikkon, i vevnig at det er til lærdom, oppbygging og sikning fyrir dikkon öll. Takk fyrir.